Før jeg glemmer det, så må jeg si den viktigste, jeg tror vi kan si den viktigste, uten å modifisere det videre. Den viktigste boken som har blitt gitt ut i Norge de siste par årene, da vet hvilken bok det er. Jeg skal holde den oppe. Det er den boken der. Er dere enige i det? Den er super, super, og den er viktig for denne tid vi lever i. Så den vil jeg anbefale at man kikker litt nærmere på, snakker litt med han, som er blant oss faktisk alt. Så det var den ene budskapet. Og så må vi ta det andre. Jeg har en veldig god venn i København, og det er ingen i Skandinavia som har oversatt så mange Ellen White-bøker fra engelsk til dansk som vedkommende. Han heter Henning Pedersen, og han har en egen internetside som heter efata.dk. Og han egenhendig, så har han altså oversatt alle de 9 bindene, vitnesbyrdene, 9 testimonies. Det er altså, jeg tror det er 6000 sider. Hva? Ja, ja, men, ja, men han selv, det skulle vi skal komme til det. Riktig, ja. Mye av det danske, han har oversatt de 9 bindene, vitnesbyrden, det har han selv gjort. Og han har oversatt flere andre egenhendig, men han har fått hjelp blant annet, hun som talte opp her nå, hun er en av de som har oversatt for ham. Og der er noen i Norge også som har oversatt. Og det han har gjort, han har plassert disse oversettelsene på sin hjemmeside i kolonner, slik at hvis du er norsk og ikke føler at du har sånn virkelig taket på det engelske språket, så kan du gå inn på den hjemmesiden, så kan du trykke på den boken, den engelske boken, som da er eller den norske titelen, oversettelsen, så kan du trykke på den, så kommer hele teksten opp på norsk. Og det er jo fantastisk for de som driver og bruker de i taler og foredrag, studier og den slags. Og her ser denne her plakaten ut, med 3 kolonner, Norge, Sverige og Danmark, med hver sin kolonne. Og det gjenstår litt for å få alle hennes bøker oversatt til de skandinaviske språk, men man er på vei. Det man skal huske, dette her er ikke en offisiell oversettelse. Slik at du kan ikke bruke det som en offisiell oversettelse, men det er stor hjelp i det private studiet. Så jeg vil virkelig anbefale dette. Og hvis det er noen her som har myndighet til det, så har jeg mange slike plakater med meg som dere kan henge opp i deres lokale menigheter. Ok? Det er bare å snakke med forstanderen eller pastoren og spørre om litt plass. Og så kan denne her tjenesten få spre seg utover Skandinavia, for det er en virkelig velsignelse for mange mennesker. Du vil ha en sånn. Opp med hånden av de som vil ha en sånn for deres hjemmemenighet. Oh, wow, nå blir han glad. Fint, supert. Bare kom til meg etterpå, jeg har masser av de. Men en plakat til hver menighet, husk. En til hver menighet. Og så var det siste her, før vi begynner. Og det er det at jeg har fått noen meldinger fra København. Og du vet, vi er jo en relativt liten menighet. For 6 år siden så kom jeg inn i København-menigheten for første gang i mitt liv, Ebenezer. Og det var 6-7 stykker som satt der. Og alle unntatt en av dem var over 60 år. Og det så trist ut. For i den andre enden, altså noen timer etterpå, så kom det en annen menighet sammen der. Det som vi kaller for kafékirken. Og der var det full stemning, og det var masse folk. Og jeg tenkte, det var da merkelig dette her. I dag så har tingene forandret seg. I dag så er det 40-50 stykker som kommer hver eneste sabbat på gudstjenesten. Så det er faktisk at vi kan vel snakke om den høyeste menighetsvekst i noen menighet i Skandinavia. Ja. Og denne lille menigheten, for den er fortsatt liten, den har tatt på seg en formidabel oppgave. Og det å invitere en av de store, store verdensberømte innen adventistsamfunnet, som reiser land og strand over hele verden og har svære virksomheter med tusenvis av mennesker. Og noen av hans videoer, 100 000 har vært og sett på noen av hans videoer. Og det er han og Doug Batchelor, jeg tror det er de som er de største nå for øyeblikket, når det gjelder å kalle på mennesker til å ta imot de tre engelsk budskap. Hans navn er Walter Feit.
Og han kommer nå til København. Vi har haft en del modstand, ser du, for at kunne invitere han. For han er sådan non gratia. Og mange steder er han helt forbudt at komme. Men mit argument er det, at han, Walter Veit, han har sørget for, at det der har blitt, eller han har blitt brukt av Gud til å lede flere mennesker inn i syvende dags adventistmenigheten enn hele den danske union de siste 10 årene kombinert. Og da er det klart, da må vi få lov til å invitere han. Synes dere ikke? Ja. Ja, det skal jeg ikke snakke om. Der er en som har en rekord på det område, en fra Jamaica, og han, mer enn 50.000 for mange, mange år siden sto han for. Men det er jo Gud som gjør det selvfølgelig. Vi er bare redskaper. Det som jeg vil si, det er at dere er alle hjertelig velkommen fra den 18. til den 22. oktober i år. Og det er en stor oppgave for oss, for det koster mye penger å leie disse lokalene. Og vi har tatt på oss en svær oppgave, så hvis noen føler seg kallet til det, så må de gjerne hjelpe til, for det er store behov. Ok. Og jeg skal si hjemmesiden her. Her står det. Hjemmesiden er www.walterfeit.dk. Ok. Så har vi det på plass. Og da kommer vi til grunnen til at vi er samlet her, og det er en spesiell presentasjon om 666. Og den, og vi kan kanskje, der har vi den, ja. Så, Vicarius. Sånn, ja. Det er godt at dere er frimodige og sier ifra. Ja. Ok, Vicarius Filidei, antikrist. Avslørt. Og man kan ikke bruke dette ene argumentet som jeg presenterer nå den neste timen som noe helhetlig argument for å bevise antikrists identitet. Men det er noe som kan bekrefte det vi allerede vet og det vi allerede tror. Og det er en interessant ting etter mitt skjønn. Her har vi en konstellasjon oppe i stjernehimmelen, og det er denne Dion som går rundt Saturn. Og du vet, Saturn med sin ring, og her tok man et bilde akkurat i det riktige sekundet. Hadde man ventet noen sekunder, så kunne man aldri fått dette bildet. Og det var så godt kalkulert. Det viser hvor organisert alle ting er. Det viser hvilken styr Gud har på sitt univers. Og han har også styr på sitt bibelske univers. Og når han sier at denne gåten 666, den skal være med på å avsløre Jesus sin fiende i denne verden, i denne tid, ja, men så mener han alvor med dette. Og da går det an å regne seg frem til hvem som står bak dette tallet, 666. Johannes, han fikk disse åpenbaringene den gang han var på Patmos, og han så ting inn i fremtiden. Han så et dyr som kom opp av havet. Det hadde 7 hoder, og det hadde 10 horn. Dette dyret, det var helt identisk på mange måter med det lille hornet i Daniel 7. Det er viktig for oss å snakke om disse tingene. For den tredje engels budskap, den forteller om at det er noe som heter dyrets merke. Og dyrets merke vil bli påtvunget alle mennesker i denne verden før Jesus kommer igjen. Når Jesus kommer igjen, så har det blitt bestemt hvem som er på hans side, og hvem som ikke er på hans side. Og det som skal være med å bestemme dette, det er dyrets merke. De som elsker Jesus, de som har Jesus kjær mer enn noe annet i denne verden, de vil ikke ta dyrets merke. Mens de som har verdens kjær, de som er egoistiske, de som bare tenker på seg selv og sin egen fremtid, de vil ta dyrets merke. De som ikke tar dyrets merke, de får ikke kjøpe eller selge. De andre kommer til å nyte godt av verdens ressurser. Det blir en kamp mellom godt og ondt i den siste tid som blir veldig intens. Hvordan skal vi advare verden om å ikke ta dyrets merke, hvis ikke vi forklarer verden hvem dyret er? Det går ikke an å vite hva dyrets merke er, hvis ikke vi kan se identiteten til dyret. Så derfor er det en forferdelig tung og trist oppgave vår Herre har lagt på mine skuldre og på mange andre skuldre. Å drive og snakke negativt om andre makter og myndigheter, det er ikke noe gøy det.
Jeg liker å oppmuntre folk. Jeg liker å si positive ting til folk. Men sånn er det. Vi får forskjellig kall i denne verden. Og den siste engelen, den tredje engels budskap, den er vesentlig. Menneskers frelse ligger i vektskålen. Dette budskapet må forkynnes. Og Jesus, han har tatt forhenget til sides for det som skal skje i fremtiden, og det er det som kalles for en apokalypse. Og det er det Johannes' åpenbaring handler om, at vi skal få lov til å se inn i fremtiden. Og i denne Johannes' åpenbaring så står det der i kapittel 13, vers 16 og vers 17. Det utvirker, altså dette andre dyret, det som kommer opp av landjorden, det utvikler at det blir gitt alle små og store, rike og fattige, fri og treller, et merke i sin høyre hånd eller på sin panne, og at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merket dyrets navn eller tallet for dets navn. Og nå kommer dette voldsomme, vi kan kalle det enigmatiske verset. For det har vært mye mysterier knyttet til dette verset, og det er et av de mest kontroversielle vers i hele Bibelen. Og alle bibelstudenter har blitt konfrontert med dette verset. Og finnes det noen løsning på det? Ja, i aller høyeste grad. Legg merke til hva som står i teksten. Står det i teksten at det går an å løse problemet? Ja, det gjør det. Les med meg her. Heri består visdommen, den som har forstand. La ham regne ut dyrets tall. For det er et menneskes tall, og dets tall er 666. Så den som har forstand, la ham regne ut dyrets tall. Du vet, en dag så skulle jeg inn i bønnerommet på Newbold College, den gang jeg studerte der. Så var det en som hadde plaget meg gjennom en lengre tid, og han sa, vi vet ikke hvem som har dette tallet 666. Vi vet ikke hvem det er. Og han plaget meg, og han plaget meg med dette. Og han var en av de ledende røster der på campus. Og jeg prøvde å unngå han etter hvert. For det var det samme leksen opp igjen, og man kan bli gal av sånt noe. Så en dag så gikk jeg inn og skulle be, og så slenger han den samme kommentaren i ansiktet mitt. Og så går jeg inn på bønnerommet, så kneler jeg ned, og så ber jeg til Gud, Gud, vær så snill og stopp munnen på den filisteren, jeg klarer det ikke mer. Og vet du noe? Etter bønnen så reiste jeg meg opp, så gikk jeg ut, og så slengte han en ny kommentar til meg. Så sa jeg til han, den som ikke har forstand, han vet ikke hvem som har dyrets tall. Og han sa aldri noe mer til meg. Så her er visdommen. Den som har forstand, han regner ut dyrets tall, for det er et menneskes tall. Og dets tall er 666. Den greske teksten sier at vi blir nærmest beordret til å regne ut dyrets tall. Og det har med matematikk å gjøre også. Man skal bruke sin sunne fornuft i å regne ut dette. Så det er jo veldig interessant. Og vi må bruke det historiske fortolkningsprinsippet, det som den protestantiske verden forkastet i 1844. Det er det eneste systemet som kan løse dette dilemmaet. Og dette systemet, jeg har blandet litt engelsk og norsk her for at oversetterne skal få lov til å hvile seg litt grann. The superiority of historicism. Og dette systemet, det ble brukt av Daniel. Det ble brukt av Kristus. Historisisme er tota scriptura, det vil si skriften totalt. Det er skriften alene. Det er et system som har Kristus i sentrum. Det ble brukt av menigheten før Konstantins tid. Den ble også brukt etter Konstantins tid, men kun fram til 500 cirka. Systemet ble brukt av protestantene, og det var standard blant protestantene. Systemet ble brukt, altså historisisme, ble brukt av de største sinn i historien. Det er faktisk talt standard protestantisk fortolkningsprinsipp, det historiske fortolkningsprinsippet. Og det er lojalt til hele historien, totalhistorien. Dette systemet er også tro til frelseshistorien. Dette systemet, det avslører nøkkelpersoner og bevegelser i kirkehistorien. Dette systemet er tro til det totale historiet til Guds folk.
Dette systemet, det forteller oss at vi kan se at Bibelen, Bibelens profetier blir virkelig oppfylt. Dette systemet, det fri for ekstremisme. Du vet, de to konkurrerende systemer, det ene som heter preterisme, det fokuserer bare på det første århundrede. Det andre systemet som er like ekstremt, det er futurisme, som alle fundamentalistkristne nesten i dag tror på. Det fokuserer på den bitte lille perioden før Jesus kommer igjen. De 3,5 årene eller 7 årene. Så dette er fri for disse ekstreme ting. Historisisme dekker hele historien, kontinuerlig. Systemet, det er anvendelig til alle Guds folk. Og dette systemet er det eneste systemet hvor vi kan teste om Guds ord virkelig er sant og har blitt oppfylt. Så vi må ikke vike fra dette protestantenes system, som alle protestanter, dessverre unntagen syvendedagsadventisten i dag, har veket fra. Det er kun syvendedagsadventisten tilbake i dag som holder fast på det historiske fortolkningsprinsippet. Og det var derfor det var så alvorlig for protestantismen å forkaste millerittbevegelsen. For når de forkastet millerittbevegelsen, så forkastet de muligheten til å forstå de tre englers budskap, som er avgjørende for oss hvis vi skal bli frelst i den siste tid. Så må Gud hjelpe oss til å forstå disse tingene. Altså når det gjelder disse 666, dette nummeret, så er det 5 forskjellige perspektiver vi kan se dette dilemmaet fra for å kunne løse det. Og disse 5 forskjellige perspektivene, det er varighet, det første. Med andre ord, antikristen skal holde på i 666 år. Noen har trodd det. Det har vært en av fortolkningene. Og da begynte man i et år og avsluttet et år, men det viser seg at det henger ikke på greip det. Og teksten sier jo ikke det, for det står at det skal være en persons navnens tall. Så tallet skal være i forbindelse med en person, et system, en person. Så videre, så er det noen som har prøvd den triangulære metoden. Det vil si 666, det triangulære nummeret er 36. For når du tar 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4, og så du summerer alt sammen opp frem til 666, så altså, eller frem til 36, så får du 666. Men egentlig skaper du et enda større problem ved å bruke den metoden. Og det er ikke den metoden Bibelen spør om. Så ser vi den neste metoden, som vi kaller for den bokstavlige metoden. Ja, det går ut på at det er 666 sekter, kristelige foreninger, eller religioner, eller hva det måtte være. Den har også falt til jorden med en gang. Så de aller fleste, de har droppet disse 3 første, for de er egentlig ikke relevante. Den fjerde, den er litt mer interessant, og det kaller vi for den symbolske. Og det er ikke så veldig mange gjennom kirkehistorien som har holdt fast ved den. Det er noen. Men det som er litt spesielt, det er det at syvendedagsadventistene hev seg på denne forståelsen for ca. 30-40 år siden, for første gang. Og jeg mener jo at det var litt trist det. Jeg mener det var en forferdelig stor feiltagelse. Og man kan si det man gjorde, man transsubstansierte 666 inntil 666. Men den bibelske tekst, den sier 666. Den sier ikke 666. På Johannes' tid så skrev man dette nummeret på en spesiell måte, for det skulle gå 1000 år til at man adopterte det arabiske systemet, der vi har tall slik som vi har i dag, arabiske tall. På den tiden når du skulle skrive 666, så måtte du skrive 666. Det betydde 666. Og hebreerne, når de skulle skrive et nummer som 345, så skrev de 345. Og det var systemet før araberne kom med deres tall og hjalp oss. Så hvis vi ser, her har vi den første adventistlærde som kom inn på disse nye veier. Og jeg skal lese her, jeg skal prøve å oversette mens jeg leser, ok?
666 det representerer motstand av, av mennesket til å gå videre til 7 for å gi ære til Gud som skaper og frelser. Det representerer menneskets fiksjon på seg selv. Mennesket søker ære for seg selv og hans egen skapningskrefter uten Gud. Så den praktiserer at Gud ikke er der. Det demonstrerer et uomvendt menneske som vedvarer å fortsette i ondskap. Dyr i Åpenbaringen 13 representerer mennesket som føler seg vel beslått uten Gud. Mennesket som er kommet inn i dyrets bilde i stedet for å komme i Guds bilde. Mennesket fra Gud blir dyrisk og demonisk. Det var ideen her, at sekstallet, det representerer noe menneskelig, noe ondt, og så videre. Og så spiller senere adventist på dette her, adventister, og så sier man at wow, sekstallet, det betyr menneske som en degenerert skapning, for mennesket ble skapt på den sjette dag, og du vet, sjette dag, det var en ifra 7, og 7 er fullkomment, så når du tar en tilbake, så blir det ufullkomment. Og konklusjonen på det hele er at disse adventistteologene etter hvert, de mener nå at sex representerer opprør mot Gud, synd, forferdelige ting, og alt dette, og spesielt i lyset at mennesket ble skapt på den sjette dag. For 6, det er en mindre enn 7, 7 er fullkomment, derfor må 6 være det ufullkomne. Og tro det eller ei, nesten en samlet akademia iblant oss, på våre store universiteter i den vestlige verden, nesten alle som men hev seg paddeflat for dette. Ja, man aksepterte denne teorien så sterkt at for noen år siden så kom der ut en sabbatskolelekse på akkurat dette temaet. Og da skriver sabbatskolelekseforfatteren her, som var faktisk talt vår høyest rangerte teolog på det tidspunkt. Hvis dere har hørt om Biblical Research Institute. Her skriver sabbatskolelekseren og den forfatteren, vær vennlig og se på følgende poeng i konklusjonen til denne ukes studie. 1. Vicarius fili dei, altså vicar of the Son of God, Guds sønns vikar. Siden reformasjonen så har denne pavlige titel blitt brukt til å kalkulere nummeret 666. Men det er mange spørsmål som skulle gjøre at vi roer oss ned og ikke bruker dette. Først, det er ikke klart om denne titelen er en offisiell titel. Nummer 2, det er ikke klart indikert i Åpenbaringen 13 at dette nummeret er basert på numerical value, altså på gematria, det vil si at hver bokstav representerer, tallene, bokstavene representerer en tallverdi. Det vil si, i vårt språk så er A1, B2, C3 og så videre. Og det er kalt for gematria. Og det sier han, det er ikke sikkert at det er slik. Og så fortsetter han, denne frasen der menneskets tall, vers 18, kunne bli oversatt, det er menneskehetens tall. Altså menneskeheten separert fra Gud. Nummer 3, de som insisterer i å telle opp dette tallet, blir konfrontert med problemet og bestemme hvilket språk man skal bruke. For forskjellige språk har deres gematriasystemer. Det hebraiske, det latinske, det greske, de har deres eget gematriasystem. Så hvilket språk skal man bruke? Fordi teksten identifiserer ikke noe språk. Og det vil bli merkelig å legge inn gematria her. For øyeblikket så ser det ut til at betydningen er en intensivering av opprør. Sex blir brukt 3 ganger,
Og det betyr total uavhengig fra Gud, og det ser ut til å være den beste løsningen. Tiden vil åpenbare hva dette betyr. Dette var altså en lekse som gikk ut til 18 millioner, eller 17 millioner mennesker den gang. Ok, så hvordan skal vi forholde oss til dette? Her har vi altså en helt ny definisjon på antikrist, på dyret som kommer opp av havet. Helt ny definisjon. Og det er det er vidtrekkende konsekvenser hvis vi skulle holde fast ved dette. Og tenk deg det, en hel teologisk verden er enig om dette i vårt kirkesamfunn. Man poengterer det i sabbatskoleleksen, at sånn er det. Og så kommer Bakioki, denne berømte teolog, står frem og sier, endelig har vi avskaffet vikarius fili dei fortolkningen. Det sa han. Jeg var på møte. Ja, og han annonserte det stort, og alle jublet med. Men det er en liten twist i denne historien, og den kommer. For det at sekstallet skulle være symbol på menneskets ugudelighet og frafall og opprør, det stemmer bare ikke. For i Bibelen så er det kun fem symbolske tall. Det er tallet 4, det er tallet 7, det er tallet 10, og det er tallet 12. De tallene, alle store tall i Bibelen, de er laget av de tallene som jeg nevnte for deg. Og sekstallet er langt ifra dette ufullkomne tall. I kirkehistorien så har disse følgende sagt dette. Augustin sa om sekstallet, seks er fullkommenhet i seg selv. Og ikke for det at Gud skapte alle ting i seks dager. Nei, det motsatte er sant. Gud skapte alle ting i seks dager fordi dette nummeret er fullkommet. Og det har blitt fullkommet selv om ikke de seks dagene eksisterte. I oldtiden så var det klart at sekstallet, det var faktisk talt, et tall som kom opp mot syvtallets fullkommenhet. Det samme sier Methodius og mange andre. Og i Johannes' åpenbaring så er sekstallet brukt to ganger utenom de gangene det ble listet, ikke sant? Den sjette menighet og det sjette seil og alt det der, det har du mange ganger sagt. Men to ganger blir sekstallet brukt spesielt. Det ene er at i kapittel 4, vers 8, og i kapittel 13, vers 18. Og i kapittel 4, vers 8, er det noe negativt dette? Er det noe som minner om frafall og opprør mot Gud? Nei, det er en engel med seks vinger fra himmelen. En god engel. Så det eneste hintet vi får fra Johannes om Bang, det er at sekstallet er et godt tall. Og det vil vi se etter hvert. Så et argument som ble brukt i den tidlige kirkehistorien, det var det at vi skulle holde søndag hellig og ikke lørdag, fordi at søndag var den første dagen i uken. Og søndag var enda bedre enn lørdag. For søndag var nummer 8, og 8 er bedre enn 7. Men hvis du har 6, så er det dårligere enn 7 og ufullkomment. Det var en type argument som man brukte i oldtiden. Og nå bruker altså våre egne folk det samme argumentet. Gematria, kan vi virkelig bruke gematria? Og det er ingen steder i Bibelen det offisielt blir brukt. Men når det var en sånn vulkanutbrudd i Pompeji i år 79 etter Kristus, og byen ble bare jevnet, noen få strukturer stod tilbake, alt ble dekket med lava, og det ble gravd ut mange, mange hundre år i ettertid. Og der har man funnet graffiti på veggene. Og en ting som var veldig vanlig på den tid, det var å bruke tall i stedet for navn, sånn en hemmelig kode. For eksempel hvis Andreas sitt navn, hvis de rent ut det, så ble det 374, for eksempel. Så i stedet for å si Andreas, så kunne jeg si, jeg er veldig glad i 374. Da betyr det min hemmelige måte å si at jeg er glad i Andreas på. Og sånn det systemet brukte man veldig mye i oldtiden. Og her har vi et eksempel, graffiti på en vegg i Pompeji. I love her whose name is 545, oversatt til engelsk da. Og
Det var en måte å identifisere, altså å si noe godt om en person uten å identifisere den helt. Og det er troverdig gode kilder vi bruker for disse tingene. Sibyllinske orakel. Der har man mange forskjellige religiøse tekster som er slått sammen i et verk som strekker seg over mange, mange hundre år. Og helt i begynnelsen av den kristne historien, så begynte kristne å legge til skrifter til dette store bokverket, det sibyllinske oraklet. Og her la man inn for eksempel den ideen, for 8 ones, and as many tens on these, and yet 800 will reveal the name. Og alle lærde i verden, de er enige om at her står det at 888, det skal representere frelseren. 888. Og når du legger ut 888 og ser på Jesus sitt navn, Jesus, som det står her, Jesus, Guds sønn, når du legger sammen det navnet der, så blir det altså 888, og det var man klar over. Og dette står jo altså ikke i Bibelen, men det var noe som de kristne benyttet seg av. De første kristne, Irenaeus, Hippolytus, Victorinus og alle, veldig mange flere, de brukte det gematriske metoden for å forstå 666. De kjente ikke til at Vicarius Filii på den tid, men de mente, Irenaeus mente Latinos, for det ble 666, altså det latinske riket. Så har vi videre her, og vi ser på de kontekstuelle observasjonene. Navnets nummer, det må vi se på. For dette 666, det var et tall for en person, det var en persons nummer. Videre så skulle det være et blasfemisk navn, ifølge den bibelske kontekst. Dyret fra havet, det ble identifisert med det lille horn i Daniel. Det ble skrevet på 3 språk, det at Jesus Kristus døde på Golgata. Det er noe som ikke man har lagt merke til, for man bruker argumentet, ja, men vi kan jo ikke bruke latin, for det er jo ikke skrevet noe på latin i Bibelen. Jo, Jesus sitt navn var skrevet på latin, og Jesus, jødenes konge, var skrevet på latin, på korset, når han ble begravet, relatert til fortidens Babylon, og det egentlig skal vi ikke gå inn på det, for det er veldig irrelevant, relatert til endetidens Babylon, og nummeret til dyret, 666, andre steder i Bibelen. Skal vi gå gjennom de? Navnets nummer, det står flere steder, 1317, og at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merket dyrets navn, eller tallet for dets navn. Åpenbaringen 15:2, og jeg så liksom et glass av blandet med ild, og dem som hadde seiret over dyret, dets bilde og dets navnstall, så jeg stå ved glasshavet med Guds harper i hånd. Altså, de hadde seiret over dyrets navns tall. Så det er åpenbart viktig, dette. Videre skulle det være et blasfemisk navn. Dette tallet 666, det reflekterer et blasfemisk navn. Hvordan kan jeg bevise det? Jo, det står i Åpenbaringen 13:1, og jeg så et dyr stige opp av havet som hadde 10 horn og 7 hoder, og på sine horn 10 kroner, og på sine hoder bespottelsesnavn. Og så står det i samme kapittel om at det dyrets talls navn er 666. Det er en forbindelse her. Det er en klar forbindelse her. Og så skulle det være likt med det lille horn i Daniel 7, og vi har gått gjennom det mange ganger. For når du ser dette dyret som kommer opp av havet, som har tallet 666, så ser du at dette dyrets karakteristikker er identiske med det lille horns karakteristikker i Daniel 7. Så dyret som har dette tallet, det er det samme som det lille hornet. Så hvis vi kan finne ut av hvem det lille hornet er, så er vi på lang vei til å finne ut av hva dette navnet er for noe. Og det skal vi finne ut av, for i Daniel kapittel 7, vers 25, så står det, og han skal tale ord mot den høyeste og undertrykke den høyestes hellige. Han skal tenke på å forandre hellige tider og lov, og de skal gis i hans hånd en 10 tider og en halv tid. Og dette verset her avslører det Pavel i Rom selvfølgelig. Og hvis du ser disse dyrene, løven, bjørnen, leoparden, og så ser du det fjerde dyret som representerte Romerriket. Ut av det dyret kom da 10 horn.
Og de ti hornene, det var de barbariske europeiske nasjoner, eller de barbariske germanske nasjoner som invaderte Romerriket nærmest for 1500 år siden. Og midt iblant dem kom opp det lille hornet som skulle være antikristen. Og det lille hornet, det skulle prøve å forandre hellige tider og lov. Dette hornet skulle være lovløst. Det skulle angripe Guds lov. Og vi vet at Satan hater tre ting. Han hater Gud, han hater Guds lov, og han hater Guds folk. Og alt som har med det å gjøre. For noen hundre år siden, eller rundt den tid, så ga det Pavel i Rom ut et stort verk. Ja, faktisk talt i 1858. Og det er Ferraris Prompta Bibliotheca. Og vet du hva dette verket som ble prist av den paven som levde på den tid? Vet du hva det skriver om paven? Den romerske paves overhøyhet og makt innskrenker seg ingen lunde til bare omfatte himmelske ting, jordiske og underjordiske. Den strekker seg også til englene, for han er større enn dem. Og jeg tok disse paven er av så stor verdighet og så opphøyet at han ikke er blott og bart menneske, men er som en Gud og Guds stedfortreder. Paven alene har rett til å bli kalt den aller helligste, fordi han alene er Kristi vikar. Ok, så det er voldsomme utsagn. Og Concordie-boken, som var den lutherske kirkes bekjennelseskrift, sa rett frem der i 1957-utgaven, Antikrist kjennetegn passer på paven. Det er et faktum at paven i Rom sammen med sine tilhengere forsvarer ugudelig lære og ugudelig gudstjenesteskikk. Og de kjennetegn som karakteriserer antikrist ifølge skriften passer fullstendig på pavedømmer og dets tilhengere. Det var protestantenes syn på saken. Hva med de tre språkene uttrykt på korset? Jo, det er et faktum at man skrev på korset at Jesus er jødenes konge på hebraisk, på gresk, og på latin. For latin var jo verdensspråket deres. Man talte hebraisk, arameisk i den veldig østlige delen, man talte gresk i den greske delen, og man talte latin i den latinske delen. Men de romerske soldater og embetsmenn, de var spredt utover riket, så latin var det universelle språket på den tid. Så ingenting å undre seg over at latin skulle være utgangspunktet for gematria-utregningen. For i dag, hvis jeg spør vanlige mennesker på gata, hvor finner vi gematria i dag? Er du kjent med det? Så tenker vi umiddelbart på det latinske språket. For når jeg holder en V, hvis jeg sier, hva betyr en V? 5, ja. Hva betyr en X? 10. Og det er inngrodd i vår bevissthet dette. Og vår Herre som prøver å gjøre ting så enkelt som mulig for oss, han valgte den veien. Det står i Johannes kapittel 19, vers 20 om dette. Nå har man kommet med en sånn amulett hvor det står masse tall, og når du regner de frem og tilbake sånn på sudoku-vis, så ender du opp i 666. Problemet med den amuletten, den er litt tung. Den er litt tungt argument mot det jeg sier nå. Men det viser seg det at den eksisterer visst ikke. Man har bare sitert at det er en slik amulett, men det er ingen som vet hvor den er henne. Ingen kan gi den et nummer fra et museum eller noe sånt. Så vi må bare si at den er en fabrikasjon. Så den eksisterer ikke. Helt til noen kan komme og dokumentere dens eksistens. Videre så er det jo relatert litt til endetidens Babylon. For i Åpenbaringen 17 så står det samme. Den som har visdom og forståelse, han kan regne ut den gåten som står i Åpenbaringen 17. Og hvilken gåte er det som står i Åpenbaringen 17? Ja, nei, det var 13. Det var 13. Gåten i Åpenbaringen 17, det er jo de syv maktene. Fem er falt, en er nå, den syvende, han kommer, og når han kommer så skal han bare vare en liten stund, og den åttende, den er en av de syv. Det er gåten. Så der må man bruke også fornuften for å finne frem til løsningen. Og det må vi i sannhet gjøre her også. Så det er relatert til endetidens Babylon, og nummeret til dyret, det er nummeret 666, tro det eller ei, men det står faktisk talt tre steder, og det gikk helt i sur, disse her greske bokstavene mine, og jeg skulle prøve å sette sammen dette her. Så det gikk ikke. Men i første kongebok, kapittel 10, vers 14, andre krøniker, kapittel 9, vers 13, og Esra, kapittel 2, vers 13, og Nehemias 7, 18, der står det faktisk talt 667.
Men de tre andre, de tre foregående, der er det 666, det tallet. Men det behøver ikke å bety så mye, men det er jo viktig å få med seg denne lille, disse små fakta da. Gematria er åpenbart det beste måten å forstå dette på. Og du vet, jeg snakker jo litt negativt om den nåværende akademia, og hvordan man tenker i gale baner etter mitt syn. Men de har nå forstått det. Moderne teologer av det mest liberale slaget du kan tenke deg, disse profesjonelle teologene, alle som er nesten, er enige om at vi må bruke gematria her. Og det er på bakgrunn av det at de har kommet frem til at Nero må være antikristen. For Nero, det, når du slår sammen hans bokstaver, så blir det 666. Så de har konkludert at gematria, det må vi bruke altså. Og den første som foreslo Vicarius Filidei, han heter så mye som Andreas Helvig, og han var en tysk lærd, filolog, professor, skrev noen bøker og var veldig fascinert av dette temaet. Han er den første på 1600-tallet som da forteller oss at Vicarius Filidei er den beste løsningen på dette dilemmaet med 666. Og det som er interessant, det er det at våre egne teologer, de har sagt at vi kan ikke bruke den metoden lenger. Problemet er det at evangelistene, som vi sender rundt hele verden, de sier én ting. Og så sier teologene det stikk motsatte. Vi har et forferdelig dilemma. I stedet for at teologene skulle provosere og finne feil hos evangelistene, skulle de studere og støtte evangelistene, sånn at vi får argumenter for adventbudskapet, i stedet for at man river adventbudskapet i stykker. Ja. Og det er jo det som skjer her. Så her har vi altså Vicarius Filidei, når du tar disse bokstavene, og det betyr Guds sønns stedfortreder. Guds sønns stedfortreder. Og når du slår sammen bokstavene der, så får du dette 666. Og det er klart, du kan få mange navn, du kan få Ellen White til å bli 666. Hvis du tar W-en og deler opp i to V-er, du kan få Ronald Reagan til å bli 666, for Ronald Reagan, han heter Ronald Wilson Reagan, og Ronald er 6 bokstaver, Wilson er 6 bokstaver, og Reagan er 6 bokstaver. 666. Så du kan trikse og fikse akkurat sånn som du vil. Men det passer veldig godt her, det med Vicarius Filidei, det lover jeg deg altså. Det passer meget godt, for her har vi altså paven som sitter på sin stol, og du ser han har en krone på seg, og det er tiaraen. Han er ikke fornøyd med én krone, sånn som kong Harald. Han må ha tre stykker oppå seg. Og de tre kronene, de kan bety de tre barbariske stammene som ble nedkjempet, herulene, vandalene og østgoterne. Det har vært en fortolkning. Men en annen fortolkning har vært det at paven er kong i himmelen, på jorden og under jorden. Og da må man ha tre kroner, vet du. Så her har vi paven, og der kom rapporter om at på en av disse paveluene, altså en av disse tiarene, så sto det Vicarius Filidei. Har dere hørt om den rapporten? Og det har vært noe svindel rundt det, for vi vet ikke sikkert om det er sant. Det kan godt være at det har vært en slik krone. Det er 3-4 vitnesbyrd på det. Troverdige mennesker som har vært nede og sett den med sine egne øyne i Vatikanet. Men vi kan ikke dokumentere det, så lenge ikke vi kan si at vi kan vise den tronen. Dette er anekdotiske beviser, og vi kan ikke følge anekdotiske beviser. Vi må ha klare, solide beviser. Og den katolske avis, Our Sunday Visitor, det er altså katolikkenes mest prestisjetunge, eller mest populære blad i Amerika, kan man si. Akkurat som adventnytt for oss i Norge. Den skriver den 18. april 1915, bokstavene som er innskrevet i pavens bispehue, er Vicarius Filidei, som er det latinske for Guds sønns vikar. Senere så dementerte de dette. Så sa de, nei, det var en feil. Det stemmer ikke. For man gikk jo rett i fellen når man sa dette da. Så man dementerte det raskt etterpå. Her har vi noen av de paveluene. Når Napoleons folk, eller når Berthier kom til Roma i 1798, etter de 1260 årene utløp, så tok de alt av gull og edle ting der med seg. Og alle paveluene, alle tiarene opp til 1798 ble stjålet og smeltet et eller annet. Så vi har kun de tiarene etter 1798.
Og her har du to av de, og her har du en annen. Og faktisk talt så er det en som vi kan dokumentere, hvor det er skrevet spesielt titel på paven da. Men ikke Vicarius Filidei. Så hvor har vi denne her Vicarius Filidei fra? Og det har vært det store argumentet. Ja, Vicarius Filidei kan vi ikke bruke, fordi at det er kun i et uoffisielt katolsk dokument. Derfor kan vi ikke, vi har gitt et falskt budskap til verden, og vi har påstått disse tingene. Står det forresten noe sted i profetien at det kan ikke være et falskt katolsk skrift som Vicarius Filidei finner sted i? Nei, det står ikke det. Vi må ikke begrense profetien med våre egne begrensninger. Da legger vi inn noe som ikke står i skriften, for skriften har ikke gitt de begrensningene. Og det du skal høre nå, det er veldig interessant. For Ellen White skriver til og med om Konstantins donasjon imot historiens klimaks. For den katolske kirke så var det viktig å manifestere sin makt i verden. Så på 800-tallet så er det en skriftlærer blant de som får i oppgave å lage et falskt dokument. Et dokument som gikk ut på at når Konstantin forlot Roma, så ga han Roma i gave til pavene. Slik at pavene da på 300-tallet kunne styre fritt ifra Rom. Og keiseren selv flyttet til det som senere skulle kalles for Istanbul. Han kalte byen for Konstantinopel. Og paven var latt tilbake der, 325 cirka. Og paven fikk alle palasser og gaver fra Konstantin, og det står i dette skrivet, voldsomme ting, jeg har tatt hele skrivet her, men vi har altså ikke tid til å lese det opp, men det er interessant skriv. For her har vi altså Vicarius Filidei for første gang beskrevet i historien. Og, skal vi se, det, for første gang, og det som er spesielt her, det er det at i dette falske dokumentet, så finner vi dette navnet, denne titel, Vicarius Filidei. Dette falske dokumentet er muligens det mest berømte falske dokumentet i Europas historie. Donasjonen til Konstantin er superberømt. Og den katolske kirke brukte det meget strategisk, dette dokumentet, for å høyne deres makt og innflytelse. Så det ble presentert som om det var Konstantin selv som hadde beskrevet. Så da kunne de slå i bordet når folk sa, ja, men dere kan ikke bevise deres guddommelige makt, dere, den romerske katolske. Så sier de, jo, donasjonen til Konstantin beviser det. Det beviser allerede på 300-tallet. Så fikk pavene utstrakt myndighet fra keiserne. Så deres makt går helt tilbake til den tid, og til og med forbi den tiden også, før den tiden også. Og dette er skummelt, for dette dokumentet, det var dødsstraff å tvile på dette dokumentet. Du kunne godt begå mord, du kunne begå hærverk og tyveri og all verdens ting. Det ble svakere dømt enn det å tvile på dette dokumentet her. Det er eksempler fra historien hvor folk måtte dø for å gå mot dette dokumentet, som er et totalt falskt dokument. På 1400-tallet så var det en som hette Lorenzo Valla. Han var bibliotekar i Vatikanet. Han gikk løs på dette dokumentet. Så analyserte han dette dokumentet etter renessansens nye vitenskapelige prinsipper. Og de var jo interessert i oldtidslitteratur. Og han begynte å sjekke etter, stemmer det at dette ble skrevet på 300-tallet? Nei, så fant han ut, nei, det er jo et falskt dokument. Det ble skrevet på 800-tallet. Det er jo ikke noe ektehet ved det. Det har vært et bedrageri fra ene til annen, og den katolske kirke har brukt dette til å bolstre deres makt. Og han ble avslørt av Lorenzo Valla, eller dette systemet ble avslørt av Lorenzo Valla, og Martin Luther selv var meget begeistret for Lorenzo Valla. Og Martin Luther selv bruker donasjon til Konstantin som et eksempel på korrupsjonen i det systemet som han da gikk imot. Og hva står da for eksempel her? I Robbins, John W. Robbins, han var den yngste som tok en doktorgrad ved John Hopkins Universitetet. Og jeg har møtt han, og en fyr som virkelig våger å snakke med klartale. Så skriver han her i sin bok, Ecclesiastical Megalomania. If anyone, hvis noen
som vi ikke tror, prøvde å håne eller forakte i denne anseelse, og det gjelder donasjon til Konstantin, han skal bli underlagt og bundet over og bli evig fordømt. Han skal føle at de hellige fra Gud, den øverste apostel, Peter og Paul, de vil gå imot ham, og de vil ødelegge hans fremtidige liv. Og han skal bli brent til det laveste helvete, og han skal forgå med djevelen og alle de urene. Det var loven den gang. Og han sier videre at det var en større fortelse å ha mistillit til Konstantins donasjon enn å bryte den moralske lov. Og her skriver for eksempel Lord Acton, en av de virkelig store katolske historikere, han var selv kritisk til det systemet han tilhørte, han skriver følgende: inkvisisjonens mål var ikke å gå imot synd, for synd ble ikke dømt med mindre det var teologisk feil. Ikke engang var inkvisisjonens hensikt å legge ned og fjerne feil. Altså, jeg er så dårlig til å oversette. Jeg beklager, det må være en pinsel for dere. Skal vi ikke bare ta det på engelsk? Jeg ødelegger hele presentasjonen ved dette her forferdelige engelsken her. I'm reading it in English. Også for de som forstår det. The object of the Inquisition was not to combat sin, for sin was not judged by it unless accompanied by theological error, nor even to put down error, for it punished untimely and unseemly remarks the same as blasphemy. Only unity. This became an outward, fictitious, hypocritical unity. The gravest sin was pardoned, but it was the death to deny the donation of Constantine. Altså, den største synd ble tilgitt. Men det var dødssynd å fornekte donasjon til Konstantin. En av den katolske kirkes mest berømte historikere skriver dette. Lord Acton, som han ble kalt. So men learned that outward submission must be given. All this was to promote authority more than faith. When ideas were punished more severely than actions, for all this time the church was softening the criminal law and saving men from the consequences of crime. And the donation was put on a level with God's own law. Men understood that authority went before sincerity. Og så sier man, vi kan ikke bruke donasjon til Konstantin som et eksempel, for det er ikke et ekte dokument. Kan jeg forstå hvor galt det er å resonere slik? Er det med? Det er helt galt å resonere slik. Det faktisk talt beviser det enda sterkere. Det beviser at det systemet som har dette tallet 666 er villig til å gå veldig langt i korrupsjon for å fremme sin egen sak. Det er det det beviser. Det styrker argumentet i stedet for å svekke argumentet. Og Lord Acton, gå hjem og kikk på Wikipedia, så vil du se hvilken rolle han har i den katolske kirke. Og her har vi en annen. I 1478 så ble kristne brent i Strasbourg for å våge å tvile på Konstantins donasjonsautoritet. Og så står det, og det blir sitert i en som heter Castles bok, så det er ingen tvil om at 666 det passer perfekt med Vicarius Filidei. Vicarius Filidei er også en blasfemisk titel. Guds sønns stedfortreder, Kristi vikar. På en måte Kristus er på ferie eller på sykehus, så paven skal steppe inn i hans sted og spille hans rolle. Hvem har gitt han den myndigheten? Gud har ikke gitt han den myndigheten. Og det blir avslørt i titelen, Vicarius Filidei.
titlen der, og den passer perfekt med 666, den er funnet i det mest korrupte dokumentet vi har fra Europas historie. Alt passer perfekt. Og derfor, når disse tingene, disse nye argumentene og de nye perspektivene kom på bordet, så i ettertid, de siste 6 årene, så er det praktisk talt ikke en adventistteolog som jeg vet om, som har sagt et pip og repetert den ideen om at 666, det er 3 sekstall som representerer opprør mot Gud, for 6 er et mennesketall, det er 1 fra 7, så det er ufullkomt. Jeg har ikke hørt de argumentene de siste 6-7 årene. De har falt til jorden. For i Kristiansand så har vi noen kjuttavitser. Og Stølen-familien vet godt om disse kjuttavitsene. For en gang så var kjutta, han var inne i en tunnel, og så mistet han noen penger. Og det var ikke lys i den tunnelen der. Så han mistet disse pengene. Og neste dag tenkte han, jeg må tilbake og finne disse pengene. Jeg mistet denne fine mynten der inne i tunnelen. Så leter han finner ingenting. Og så går han utenfor tunnelen, og så begynner han å lete der. Og så kommer jo byens befolkning forbi og ser dette her. Kjuta, hva er det som har skjedd? Så sier Kjuta, jo, jeg har mistet mynten min inn i tunnelen. Ja, men hvorfor leter du her ute da? Så svarer Kjuta, ja, men det er mye lysere her ute. Og derfor har vi funnet på dette her 3-6-tall, 666, det er så mye enklere. Men det passer ikke med den bibelske modell. For i Bibelen så står det ikke 666, det står 666. Og hvis vi skulle gjøre en deal nå med dere, jeg med dere, så sier vi at dere låner meg 666 kroner, ok? Så neste uke så gir jeg 6 kroner tilbake, og uken etter gir jeg 6 kroner tilbake, og uken etter det gir jeg 6 kroner tilbake. Så er vi skulds. Skal vi lage en slik deal? Det er argumentet. Det er argumentet. For den bibelske tekst sier ikke 666. Den bibelske tekst sier 666. Og derfor, når disse tingene gikk opp for den lærde klasse i adventistsamfunnet, så skjønte man at man hadde gått ut fra stien og gjort en skikkelig brøler. Det eneste man trenger å gjøre, det er å kikke på den greske grunnteksten og se hvordan det står skrevet der, 666, så vil man unngå alle disse 30 år med å angripe uskyldige evangelister som forkynner sannheten. Og så hadde vi sluppet å komme opp med alle disse hypotesene som egentlig ikke virker. Her har vi systemet som er avslørt. Med pavelun, tiaran og alt sammen, sitter der på sin gullstol, og jeg viste bildet. Jeg har sagt det før. Hva er det absolutt diametralsk motsatte av dette bildet her? Det er selvfølgelig Jesus Kristus som bærer sitt kors. Her har vi altså antikrist og Kristus. Og så må verden selv velge hvem de vil følge. Om de vil følge den ene, eller de vil følge den andre. Så må Gud hjelpe oss, så vi er tro. Og dette er ikke noe som bringer oss til himmelen. Dette er noe som hjelper oss til å forstå de tre engels budskap, som er med på styrke. Det tredje engels budskap. For en dag må vi gå ut med det hårde budskap til hele verden. Om å ikke ta dyrets merke. Og vi får den ubehagelige jobb å fortelle verden hvem dyret er. Men vi må også fortelle at de sanne kristne, de er i Babylon for øyeblikket. Og Gud vil kalle dem ut fra Babylon. Må Gud hjelpe oss til å være tro, må Gud hjelpe meg. Skal vi be. Kjære gode Gud i himmelen. Jeg vil takke og jeg vil prise deg for ditt store navn. Må du hjelpe oss, fylle oss med din ånd. Ikke gjøre oss arrogante på noen som helst måte, men at vi kan være ydmyke, reflektere din kjærlighet, din storhet. Jeg ber deg, gode Gud, om at du må hjelpe oss til å legge de riktige strategiske planer for fremtiden. At vi gjør det som er etter ditt behag. At ikke vi kaster bort tiden på uvesentlige ting, men at vi fokuserer på det som vi er kalt til å gjøre i denne verden. Jeg ber deg om det i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.